Hvordan jeg ble så glad i å handle klær på nett. Kommer tilbake til det, men jeg har lyst til å starte aller først med visjonen vår her i Knowit. For den har vært utgangspunktet for prosjektet som jeg skal snakke om. Et bærekraftig og menneskelig samfunn gjennom digitalisering og innovasjon. Og Sizer tikker alle de boksene. Men at det skulle treffe så godt som det gjorde, det visste vi ikke helt da vi startet. Og så må jeg si det er veldig gøy med denne nye plattformen som vi streamer på i dag. Vi kan jo se alle dere der hjemme også. Og det er jo ikke alle som har fått på seg klærne helt ennå, ser jeg. Det er jo litt av fordelen med denne pandemien å kunne gå på webinar i morgenkåpet. Neida, vi kan jo selvfølgelig ikke det. Men da er et par av dere litt ekstra våkne. Hovedtema for dette webinaret er jo innovasjon. Og vår gode kollega Vemund har skrevet, eller blogget som det heter i disse dager, om tema på bloggen vår. Dette er anbefalt lesning, virkelig. Jeg kommer tilbake til en del av poengene hans, men det er bare å slå det fast med en gang. Innovasjon, strategi og struktur henger sammen. Innovasjon er for mange en udefinert og delvis mystisk prosess, en såkalt kreativ prosess, noe som oppstår plutselig og helt utenfor kontroll. Det stemmer ikke. Det vil si, det stemmer bare delvis. Sizer, som jeg skal snakke om i dag, er en kombinasjon av en idé og en veldig strukturert prosess. Mest prosess. For uten prosessene så hadde Sizer også bare endt opp som enda en god idé, som ble arkivert sammen med veldig mange andre gode ideer. I det daglige så er jeg opptatt av og styrer etter denne overordnede modellen her, også kalt Googles Model for Innovation, om du vil. 70% er core innovation. Altså det er det vi driver med i dag. Vi bruker 70% av tiden vår, pengene våre, ressursene våre, på å stadig innovere på den kjerneforretningsmodellen som vi har. 20% tilliggende innovasjon, altså det vi driver med, men på litt nye måter. Og 10% disruptive innovation. Løse et eller annet litt stort problem der ute. Strekke kompetanseutviklingen så langt det går. Tenke hvordan kan vi bruke teknologi som ikke er helt mainstream og vanlig ennå, på en litt annen måte til å løse alt fra store til små problemer. Og det her, det hamrer jeg på hver dag. Og etter hvert så begynner det å sette seg. Det vanskeligste er faktisk å sørge for den kontinuerlige innovasjonen på det vi driver med til vanlig. For det er ofte de mest spennende prosjektene ligger på 20% og 10%. Og Sizer startet i den 10%. Og dette er jo en liten stund siden, og grafdatabaser og andre ting som jeg skal snakke om nå, som er blitt ganske vanlig, det var ikke så veldig vanlig på den tiden. Så vi tenkte, hvordan kan vi lære oss det? Jo, vi finner et problem, og vi finner et prosjekt. Og så til Sizer. Altså, jeg skal snakke om Sizer, så vi må litt tilbake i tid. Sommeren for 2 år siden så var jeg her. Jeg gikk i fjellene i Heideland, eller Østerrike, for de som ikke er like gamle som meg. Og denne kvelden, så da hun her på bildet, datteren min og søsteren hennes hadde lagt seg, så gjorde jeg noe jeg så godt som aldri hadde gjort før, og som jeg veldig sjelden har gjort igjen. Jeg åpnet reklamefolderen i Gmail. Dette bildet er fra her om dagen, ganske nylig. Men fascinerende nok så er det samme avsender som ligger på topp nå som da. De har ikke nok byttet navn. Det spiller en liten rolle. Jeg hadde fått en mail fra sportslangeren min på nett. Supersport heter de før, fjellsport heter de nå. Litt meningsløs navnendring der, spør du meg, men hva vet jeg? Uansett, jeg hadde fått et tilbud jeg ikke kunne si nei til. For akkurat de par skoene som jeg sliter ut flere av i året, kunne jeg få kjøpe til en latterlig billig penge. Makan til sammentreff. Dette bildet er også fra nyere tid. Skoen er den samme, men tilbudet for et par år siden var veldig mye bedre. Og uansett, jeg tenker jo at
Nå det på tide at jeg også handler sko på nett. Det på tide at jeg blir en online shopper. Det jo en no-brainer, for tilbudet var superbra, det var under halv pris. Og plutselig så står jeg overfor det som viser seg å være et av de vanskeligste spørsmålene vi mennesker står overfor i moderne tid. Hvilken størrelse skal du ha? Jeg skjønner jo hvorfor de spør. Og jeg bør jo ikke bli overrasket, men jeg blir litt sånn, hæ? Jeg vet jo ikke det. Jeg vet jo sånn cirka, men jeg vet ikke nøyaktig. Og jeg har ikke et par sko som jeg kan gå og sjekke hva slags størrelse jeg skal ha. Det jo en grunn til at jeg vil kjøpe. Jeg trenger de skoene. Og så jeg litt irritert meg selv for at jeg ikke så den komme. Men nå har jeg tre valg. Jeg kan enten kjøre Google-varianten, I feel lucky, og bestille det jeg tror jeg skal ha. Eller så kan jeg kjøre folkevarianten, bestille det jeg tror jeg skal ha, en størrelse opp og en størrelse ned. Altså tre par. Eller jeg kan gjøre det mest vanlige. Jeg kan droppe hele greia og bli en del av den såkalte abandoned basket-statistikken. Med andre ord, de som starter å handle noe i nettbutikk, men som aldri gjennomfører det kjøpet. Og jeg velger det siste. Det helt uaktuelt for meg å pådra meg teknisk gjeld og skulle måtte bruke tid på å sende tilbake to par sko. Og der jeg fremdeles, bare så det jeg sagt. Og for ordens skyld, alternativ 1 jo også for meg utelukket fra start, fordi jeg egentlig bare en avart av alternativ 2. Det ganske høy sannsynlighet for at jeg må stå i kø på post i butikk, som for øvrig langt bedre enn posten i gamle dager. Altså, jeg prøver å fortelle barna hjemme at i gamle dager så måtte du rekke posten før klokken 4. Så det jo helt, så ser det jo helt rart meg, hvordan all verden handlet dere på nett da. Men nok om det. Etter et par uker så var du tilbake på jobb. Sånn her ser det ut i lokalene våre når dere kan komme på besøk til oss igjen. Men jeg klarte ikke helt å slippe den tanken her. Jeg tenkte at dette problemet med å velge riktig størrelse når du handler på nett, det må det jo være en løsning på. Altså noen må ha tenkt på dette. Online shopping har jo vært her i årevis. Så jeg sparket i gang innovasjonsprosessen som allerede nevnte Vemund har blogget om, og som vi lever etter i Knowit. Jeg begynner å google, eller lete etter info om du vil. Et av de første treffene var den artikkelen her. Og jeg tenkte, det kan jo ikke stemme. Halvparten av det Zalando sender ut kommer tilbake. Det må jo være en sånn tøysete nettavisen artikkel. De jo ikke seriøse. Og på dette tidspunktet så hadde jeg jo riktig nok veldig raskt fått bekreftet at netthandel vanskelig. Og det flest tilsynelatende lurer på nettopp det. Hvilken størrelse skal jeg ha? Og det skulle ikke så veldig mye googling og lesing til før jeg finner ut at den returprosenten, den stemmer. Den i hvert fall ikke lavere. Tvert imot så den innenfor enkelte segmenter og områder faktisk høyere. Men her det noe ruskende galt. Her noen highlights fra det jeg fant for halvannet år siden. Jeg ser at kildene har ramlet ut, men tallene høyst reelle. Vi kommer tilbake til det viktigste av dem. Men 41% har kjøpt variasjoner av et produkt med meningen om å sende det tilbake igjen. 70% av retur innenfor klær handler om størrelse og passform. 35% av abandoned baskets, altså ikke fullførte kjøpsløp, relaterer seg til størrelse og passform. 50% av Zalando sine varer kommer i retur, har vi allerede visst. Og så videre, og så videre, og så videre. Og 78% sier at hvis nettbutikken kunne hjulpet dem til å velge riktig størrelse, så hadde de tatt imot den hjelpen. Og grunnen til den store og høye returprosenten skyldes som sagt i ganske stor grad usikkerhet om størrelse. På dette tidspunktet så tydet alt på det, men vi visste ikke helt. Det vet vi nå. Så kommer vi tilbake til det. Men det jo egentlig ganske åpenbart. Altså fast forward og fast backward som du vil. Det mange tenkte da nettbutikkene eller e-tailerne, de som altså ikke har fysiske butikker, bare nettbutikker, begynte å selge klær på nett, var lykke til med det. For alle vet jo at du må prøve klær før du kjøper. For hovedproblemet med størrelser at det ikke funker. Det ingen eksakt vitenskap.
En medium ikke en medium. En sko i 43 passer ikke alltid. Alle vet det, og alle har akseptert det. Ikke noe problem, sier IT-lærerne. Vi lanserer prøverom 2.0. En kjapp brukerundersøkelse viser at de fleste tenker i denne retningen når de hører prøverom 2.0. Et prøverom som kan fortelle deg hva som passer uten at du prøver det. Ish. Derfra ut så blir svarene ganske utydelige. Det stemmer ikke helt med virkeligheten. Prøverom 2.0 ser mer sånn her ut. For god ordens skyld, dette ikke mitt soverom. Dette et random bilde fra IKEA sin katalog og hvordan de mener soverom bør se ut. Uansett, dette jo veldig mye bedre enn i butikken. Altså, prøv hjemme, i ro og mak, ta den tiden du trenger. Ingen slitsomme butikkansatte som står og banker på døren og lurer på om det går bra, mens du i praksis står og prøver å få av deg vinterklærne. Ingen gal belysning, som jeg har blitt fortalt, en forbannelse med prøverom. For så vidt ingen dum tanke. Men hvordan skal det fly, tenkte vi. Jo da, ingen problem, det heller, sier IT-lærerne. Gratis frakt og gratis retur. Det skulle jo bare mangle. For at folk skal betale ekstra for å prøve klær hjemme, det blir vanskelig å få igjennom. Så tar det litt ekstra tid også å få dem hjem da, til prøverommet. Og uten å vite det, tror jeg da, så skaper de et monster som kommer fullstendig ut av kontroll. I ettertid så det ikke så veldig vanskelig å se at det gikk skeis. Min far sitert i den store norske sitatordboken med at etterpåklokskap Norges mest eksakte vitenskap. I motsetning til størrelser som alt mulig annet enn eksakt. Og i dette tilfellet så gjelder det nok Tyskland også. For vi forbrukere elsket og elsker det. Ingen forpliktelser. Send tilbake det som ikke passer. Og vi sender tilbake. I snitt over halvparten av det vi kjøper. Og det blir det problemer av. Det snodige at veldig få av oss tenker over at dette må jo egentlig være litt for godt til å være sant. Men i Sverige, selvfølgelig det Sverige, så det noen som har begynt å se på, som har sett disse problemene, og de har begynt å forske på det, bokstavelig talt. Så i min lille private etterforskning så blir jeg kjent med et forskningsteam ved Göteborgs universitet, som ledet av Sharon. Hun professor i logistikk, og har forsket veldig mye frem til nå på hvordan man skal tilrettelegge logistikk på et globalt og nasjonalt perspektiv for å få ting effektivt frem. Men hva skjer når alt skal tilbake igjen? Samme vei. Det overhodet ikke samme vei, skal det vise seg. For Sharon og teamet har sett nærmere på det her problemet. De har gått akademisk til verks, og på oppdrag fra den svenske energimyndigheten så har de forsket på dette. De har skrevet flere forskningsrapporter. De publisert, tilgjengelig. Dere kan lete dem opp der ute. Og jeg lærer meg begrepet reverse logistics for første gang. Og så har jeg ikke lest veldig langt før jeg lærer enda mer. Repackaging dukker opp. Og veldig raskt så går det opp for meg at de klærne som folk sender i retur, de kan jo ikke selges som nye. For når forbrukere sender klær tilbake igjen, så går det ganske kjapt å pakke dem ned. Jeg bor sammen med tre damer, og jeg hadde ikke betalt full pris for de klærne som de sender i retur. Men jeg tenkte ikke på at dette problemet fantes. Og enda mindre hvor stort det Jeg hadde ikke tenkt på det. Hvordan bransjen har fått meg til å se en annen vei alle disse årene, det et helt annet foredrag. Men vi lurer inn en liten verdenspremiere her. Dere de første i verden som får se disse tallene. Sharon og kollegaene hennes har akkurat avsluttet datainnsamlingen av en oppfølgingsstudie til den rapporten som jeg viste for litt siden. Den ikke publisert enda, men vi har fått lov til å dele noen av dataene. Som jeg var litt inne på innledningsvis, så visste vi ikke helt da vi begynte å grave i dette at problemet med størrelse var en så stor grunn til returer, men nå vet vi det. Her fasit.
Hvis man legger sammen de to kategoriene som jeg har gult ut, som Sharon også sier til dels overlappende, så kommer vi til 79%, nesten 80% av returene har med størrelse å gjøre, eller at den ikke passet. Og som dere ser, så hadde disse respondentene ganske mange alternativer. Men tilbake til poenget, som Sharon og Co. behørig har dokumentert. Klær som pakket ut, må pakkes inn igjen, hvis de skal selges en gang til. Da. Og dette big business. I Ukraina dette en av de største vekstindustriene for tiden. Og du skjønner bildet, klærne sendes tilbake via til et annet land, lengre øst, blir forsøkt pakket om igjen, slik at det fremstår som nytt, og så sendt derfra tilbake til sentrallager igjen. Og et poeng her at mange tror at e-tailerne, altså de rene nettbutikkene, bedre enn retailerne, altså de som har fysiske butikker. Det stemmer ikke. Så vet dere det. Så kan vi gå inn på hvorfor en annen gang. Men å repakke klær og repakke sko, det vanskelig. Det faktisk så vanskelig at det ikke alltid går etter plan. Mye av det går bare videre til fyllingen, eller søppeldynga. Og keep in mind at disse klærne har allerede reist ganske langt for å komme til den repacking-fabrikken. Og nå skal de reise enda litt til før de havner på dynga. Og selvfølgelig så det en del av klærne som går rett til kast, uten omvei og forsøk på repakking. En shorts til 149 kroner som kommer i retur i september, den ikke mye håp for. Ikke alt som havner som kommer i retur sendes til repakking, det skalerer rett og slett ikke, det ekstremt kostbart. En del havner på outlets, i alt fra Vestby her i Norge til store outlet villages rundt omkring i Europa og resten av verden. Etter en ganske omfattende rundreise. Og det viser seg jo at det jo en grunn til at de beste røvekjøpene på disse outletene ikke pakket inn i emballasje eller ser helt nye ut. Men alt blir ikke solgt der heller. Og da vi her igjen. Optoro, som et seriøst analysebyrå, de estimerer at ca. 5 billioner pounds, så det disse engelskmennene da, som insisterer på tellingen sin, jeg har oversatt det for dere, 2,3 milliarder tonn, altså waste, avfall, søppel, generert gjennom returer på netthandel hvert år. Det bidrar til 15 millioner tonn CO2 til atmosfæren. Til sammenligning så var det totalt i Norge i 2018, det den nyeste statistikken SSB oppgir, 11,82 millioner tonn avfall. Totalt, alt inkludert søkk og snøre, industri, det hele. Husholdningsavfall i Norge var på 2,3 millioner tonn. Alt inkludert. Altså det mindre enn det som står etter komma her. Per snitt så snakker vi 427 kilo per innbygger, og så videre og så videre. Det det samme som ca. 5 milliarder personer ville kaste årlig, hvis man kaster like mye som nordmenn. Altså, uansett hvordan du regner på det, så det helt absurde mengder. Og når det gjelder CO2-delen, så står en samlet norsk olje- og gassproduksjon står årlig for ca. 14 millioner tonn. Altså litt mindre enn bare det returdelen innenfor netthandel genererer. Så på dette tidspunktet så det ganske klart at problemet, det har vi. Så spørsmålet, hva som løsningen? Og da må vi tilbake til VM-en og teorien igjen. Dette fra bloggen hans. Forstå og jobbe samlet i henhold til kundenes behov. På dette tidspunktet så innser vi at vi trenger både struktur og innsikt for å bidra til en løsning på dette problemet. Så for å jobbe samlet så oppretter vi prosjektet, Sizer. Og for å forstå så kjører vi fokusgrupper og dybdeintervjuer, og vi knytter til oss erfarne folk fra bransjen. Så Sizer blir til. Navnet var i utgangspunktet en brainfart fra min side, basert på trenden med å fjerne vokaler fra uttrykk på den tiden. Tusen takk, Stein. Uansett, jeg tenkte at dette her må vi jo klare å løse med teknologi. Det tenker jeg som regel. Og for god ordens skyld, vi startet med konkurrentanalyse. Det vil si vi startet jo egentlig med utgangspunktet, for som jeg sa før, dette problemet må jo noen ha løst. En ting miljøaspektet. En annen ting som Christian var inne på innledningen, de enorme kostnadene bransjen har forbundet med dette problemet.
Det en kjensgjerning at topplinjen til de aller, aller fleste butikker, særlig nettbutikker, fortsetter å øke, men marginen i beste fall flat. For flere og flere så den fallende. Og returer og såkalte abandoned baskets hovedgrunnene. Det blir jo som, altså hvis ingen har løst dette problemet, så blir det jo litt som å tenke at ingen skulle tenkt på at penger, det hadde vært smart. Da kan jo alle betale med det samme i alle butikker. Så vi går til, vi begynner å google og finner disse konkurrentene. Og disse konkurrentene, de har vært her i lenge. De finnes lansert hos ganske store nettbutikker. De har milliarder i backing. Og vi tenker, skal vi bare gi oss med en gang, for dette problemet jo allerede løst. Men så begynner vi å tenke at hvordan kan det ha seg at noen har løst dette problemet, og så vet vi ikke om det. Og det funker jo åpenbart ikke etter plan. Truefit, Fitfinder, VirtuSize, alle store firmaer, look them up. Problemet med disse løsningene, viser det seg, det at de baserer seg på data som de kjøper fra butikker, så de vet ganske mye. Og de gir fascinerende nok relativt presise anbefalinger. Problemet når vi begynner å intervjue brukere, så stoler de ikke på dem. Fordi når brukeren kommer i en nettbutikk, og nettbutikken sier, du skal nok ha medium i denne genseren, så begynner folk å tenke, hvordan vet du det? Og så blir det en blanding av skeptiske på denne siden, og sinte på den andre siden. Og hele poenget at disse løsningene virker faktisk mot sin hensikt. Så vi tenker at, jo da, her det rom for en bedre løsning. Vi gønner på, som teamet sier. Og så begynner vi å se, bortsett fra de løsningene som ingen har hørt om, hvordan løser nettbutikker dette i dag? Altså øverst her så det noen varianter av hvordan måle klær for å finne riktig størrelse. Hvis du googler det problemet, så finner du over 50 millioner treff på cirka et halvt sekund. Det faktisk ganske mange som lurer. Det finns egne YouTube-kanaler som ikke gjør noe annet enn å lære deg og vise deg hvordan du skal måle enten deg selv eller klær. Og hadde vi hatt tid, det har vi ikke, men hadde vi hatt det, så skal jeg vise noen videoer av folk som prøver å måle seg selv. Men prøv. Det beint ut umulig, men det underholdende. Nederst her en bilde fra Nike sin egen app. Og hvis du klarer å ta bilde av foten din på riktig måte, så klarer de ganske presist, men ikke helt godt nok, å fortelle hvilken størrelse du skal ha. Men uansett da, hvis du ikke en del av Team Ingebrigtsen, så har du lyst til å gå i noe annet enn Nike av og til. Og da hjelper det jo ganske lite at Nike har løst litt av sitt eget problem, hvis du vil kjøpe Adidas. Så i tråd med disse innovasjonsprinsippene, så starter vi med kundene. Første bud jo alltid å finne ut av hva det kundene egentlig mener og trenger. Utfordringen her at vi har to kunder. Vi har forbrukerne og nettbutikkene, og vi starter med forbrukerne. Dette før korona, så vi samler hundrevis av folk i lokalene våre her, i fokusgrupper. 6-8 personer av gangen, og spør og graver. Vi gjennomførte ganske mange, testet over en lengre periode, og det som overrasket oss litt var hvordan de aller fleste har innfunnet seg med at dette med størrelser, det vanskelig, det bare et problem vi må forholde oss til. Men ikke fullt så overraskende, og likevel beroligende, så får vi bekreftet at jo, hvis det hadde fantes en løsning som Sizer, som faktisk fungerte, så ville man ha brukt det. Og mange uttrykker også at de ville foretrukket nettbutikker med Sizer implementert. Så optimistisk til sinns, så gjør vi løs videre på problemet. Jeg skal bare dra kjapt igjennom noen av funnene som vi fant. Jeg kunne pratet hele dagen om dette, men det litt viktig å ha med for det videre. Forbrukerne sier hovedsakelig to ting. De stoler ikke på disse løsningene som automagisk foreslår riktig størrelse uten at de vet hvordan man har kommet frem til forslaget. Så vil de ha en løsning som løser sizing på samme måte som Visa har løst betaling. Løsningen må fungere på tvers av nettbutikker, ikke kreve at det oppgis sensitiv informasjon som vekt og mål. Den var litt vanskelig. Den må være drevet av en uavhengig tredjepart, altså ikke en butikk, fordi stoler man i utgangspunktet ikke på. Det må gjøre det mulig å handle til andre enn seg selv, og det må ikke koste noe selvfølgelig.
Hvis løsningen oppfyller de kravene, så forbrukerne villige til å dele data, og de faktisk villige til å gjøre en liten innsats på innlegging av data. Etter å ha kommet i god dialog med ganske mange forbrukere, de ganske enkle å få tak i, man gir dem et gavekort, de stiller villig opp og lar seg intervjue, så trenger vi å komme på innsiden av noen nettbutikker. Men opplever at det ganske mye vanskeligere enn vi trodde. De vil i svært liten grad dele kunnskap og langt mindre data. De sier sånn, ring oss når dere har en løsning, så prøver vi å forklare høna og egge-historien, men det går liksom ikke inn, og litt sånn overrasket så går vi tilbake til tegnebrettet. Og etter å ha mappet markedet og funnet ut at clients og companies treffer på alle parametre over det vi ønsker oss, så tar vi kontakt med en fyr i Trondheim. Robert Klein, som viser seg å være ganske så innovativ. Han forklarer oss hvordan dette ser ut på baksiden, tar oss gjennom en veldig bratt læringskurve, og setter oss i kontakt med flere relevante personer og bedrifter. Og sammen så finner vi en form og et utgangspunkt for et pilot av tjenesten. Vi leser inn årevis med historikk, begynner på et strategisk samarbeid, og med det en lang rekke iterasjoner, som det heter på pent, med alt fra ulike algoritmer for machine learning, til det å kunne gjøre løsningen rask og skalerbar. Og det bransjen sier, veldig kort her, det viser seg at de jobber ganske herdig hver for seg med å løse dette problemet. Mange av de nettbutikkene vi sier sånn, ja, interessant, det der driver vi med. De er jevnt over, ganske har dårlig erfaring med de løsningene som de har testet så langt. Og så er de veldig, veldig forsiktige med å dele data. De sier at løsningen må være enkel å implementere. Den må ikke ødelegge eller forstyrre kundens kjøpsløp. For nå har de forsket seg frem til noe som faktisk fungerer relativt bra, synes de selv. Den må være drevet av en uavhengig tredjepart, ikke en butikk eller en konkurrent, som de uttrykker det. Den må gjøre det mulig å handle til andre enn seg selv. Og man må kunne garantere at disse dataene ikke deles med konkurrenter. Hvis vi klarer det, så er de villige til å dele data og betale for løsningen. Så hvis vi oppsummerer oppsummeringene, så sitter vi med et utgangspunkt. Nå nærmer vi oss løsningen, jeg lover. Retur og abandoned basket er egentlig ikke problemet. Det er en konsekvens av at det ikke finnes noen standard løsning for sizing. Det er både behov for og ønske om en løsning som er annerledes enn de som tilbys i dag. Løsningen krever at forbrukerne tilbys et veldig enkelt grensesnitt, og så må det en holdningsendring til i bransjen om hvordan man deler data. Og så er det ikke plass til mange parallelle løsninger her, så vi har dårlig tid, innser vi. Og det siste, det må fungere. Og da kommer vi til løsningen. Sizer. Hvordan har vi laget den? Hvordan tenkte vi i utgangspunktet? Og det skal jeg forklare veldig, veldig enkelt. Og det er sånn jeg så avansert som jeg klarer å tenke. Det er enkelt. Men den er i utgangspunktet fascinerende enkel. Se for deg at disse tre her, det er det vi internt kaller Sizer Friends, eller Sizer Twins. De vet ikke om hverandre. De kjenner hverandre ikke. De bor muligens i tre forskjellige land. Se for deg en venn eller en veninne som du vet at du kan låne sko av, for dere har samme føtter. Disse tre her, de har alle denne skoen i størrelse 43. De har alle tre denne skoen i størrelse 44. Og alle tre er enige om at de skoene, de passer supert. Så har de to der til venstre, de har den skoen i 43,5. Sistemann har lyst til å kjøpe den skoen, men han vet ikke hvilken størrelse han skal ha. Og da er det jo veldig statistisk sannsynlig at han skal ha 43,5, fordi han har jo like føtter som de andre. Vi kunne valgt eksempler med bukser, vi kunne valgt det med skjorter, vi kunne valgt det med kjoler, men så enkelt er altså konseptet. Det betyr at man trenger ikke å legge inn, altså jeg trenger ikke å vite hvor mye denne personen veier, eller hvor høy han er. Altså data som han ikke har så lyst til å legge inn på disse nettbutikkene. Og så kombinerer vi i Sizer, vi deler kroppen inn i fire. Hode, overdel, underdel og føtter. Og så kan man kombinere to kategorier. Du skal ha en kjole for eksempel. I en litt større sammenheng så kan det se sånn her ut. Dette er et bilde jeg tok på Flesland for en stund siden. Når man jobber med Sizer så ser man grafer overalt. Men
Her et skjermbilde fra innledende modellering. Teknologien Neo4j, en grafdatabase. Her har vi lastet inn et datasett som viser hva ulike personer har kjøpt på en nettbutikk og ikke returnert, kombinert med varekatalogen. Og basert på det så kan vi ganske enkelt finne ut av hvem som Sizer-venner, eller venner av venner. Og det et poeng med å bruke grafdatabase, for det gjør at vi kan slå opp flere hopp veldig fort. Teknikerne der ute vil vite at med tradisjonelle relasjonelle databaser så dette vanskelig. Og du kommer ganske fort til et sted, punkt hvor det ikke skalerer lenger. Du klarer ikke å spørre mange nok ledd ut. I grafteknologi så fungerer det veldig, veldig greit. Denne prototypen her, den kjører på en laptop, svarer i løpet av millisekunder. Og denne grafen jo som sagt et veldig, veldig enkelt eksempel. Og basert på den forenklede forklaringen med skoeksempelet, så det også ganske lett å komme til konklusjonen om at de mengdene data som skal til for å kunne gi anbefaling basert på det tenket, helt enorme. Altså det vil ikke gå. Det vil kreve ekstremt mye data, fordi vi må vite helt nøyaktig hva du har, og finne en som har akkurat det du vil kjøpe. Det kommer ikke til å funke. Så det her machine learning kommer inn i bildet. Så skal vi ikke ta debatten om machine learning og AI her og nå. Men det vi har laget på en måte alle konverteringstabellers mor. For ved hjelp av machine learning så kan vi plotte inn det vi kaller missing links. Altså hvis vi har banalt uttrykt, si at vi har informasjon om en skjorte fra Hugo Boss, så har vi datapunkter på 39, 40, 40,5, 42 og 44. Så kan de datapunktene kombineres, og gjennom algoritmer så kan vi da plotte inn 43, som i utgangspunktet ikke hadde data på, men vi i stand til å gi en anbefaling allikevel. Her et eksempel på hvordan Sizer kan se ut fra et brukerperspektiv på innsiden. Og bak denne funksjonaliteten så skjuler det seg veldig mange iterasjoner, både prøving og feiling. Bare det å identifisere den skoen til venstre der en ganske formidabel oppgave. For de aller fleste nettbutikker de har jo sin egen kode for hva den skoen er. Produsenten har jo laget en, men etter hvert som den flytter seg fra et lager via en grossist til en butikk, så får den en egen kode som bare den butikken har. Og det å klare å identifisere dette på tvers av butikker vi jo helt avhengig av, og ganske viktig. Samtidig så viser dette skjermbildet også den største differensiatoren til Sizer overfor andre løsninger. For her får forbrukeren en oversikt over hva han eller hun har kjøpt på nettbutikker og kan gi tilbakemelding hvis de vil. De kan gå inn og si at denne passer eller passer ikke. Og med det så kan de stole på dataene. Når de kommer inn i en nettbutikk med Sizer så skjønner de hvor Sizer har dataene fra. Og da stoler de på anbefalingen, og da handler de både smartere og enklere. Og dette med størrelser jo ikke objektivt. Altså, da hadde vi ikke sittet der. Og jo mer vi vet, jo mer vi kan bygge inn i datagrunnlaget, jo mer presist blir det jo. Og det kommer jeg litt tilbake til om superkort tid, men erfaringer fra piloten vår viser at brukerne veldig villige til å gi oss tilbakemeldinger om hvordan disse tingene de kjøper passer. Og da vet vi at han karen på bildet her, han liker at genser og casual skjorter litt loose fit. Jeg har også lært meg så mange nye uttrykk det siste året, at du aner ikke. Men, her kom alt på en gang. Det bare hyggelig. Det ble som nevnt tidlig at dette må være en løsning som fungerer på tvers av alle nettbutikker. Som forbruker så trenger du derfor en Sizer ID. Og den ID-en, den kan brukes på tvers av alle nettbutikker som partner med Sizer. Du blir automatisk gjenkjent. Det vi så på forrige bildet hvordan du kan administrere Sizer ID-en din. Og med det så vil du få anbefalinger med en gang du begynner å klikke rundt i nettbutikken. Og nettbutikken kan jo også skreddersy butikken etter deg. De kan for eksempel vise deg hva som på salg og faktisk passer.
Eller de kan fjerne plagg fra nettsiden som de ikke har tilgjengelig i din størrelse. Og hvis du har fått Sizer-ID-en til en venn av deg, eller en i familien, så er det jo bare å dytte inn den. Si at nå handler jeg til Sizer-ID, sånn og sånn. No more awkward moments at Valentine's. Julehandel uten bytting, i hvert fall på grunn av størrelse, og så videre og så videre. De første Sizer-ID-brukerne, vi har noen av dem allerede, får nå mulighet til å velge sin egen Sizer-ID. Min Sizer-ID er Petter. Det er bare å handle i vei. Jeg har jo lovet noen morsomme historier også. Dette med Sizer-ID er en av dem. Det er da vi skulle kjøpe Sizer-ID-domene. Altså, ID er toppdomene i Indonesia. De har en litt annerledes registreringsprosess. Så du fyller ut et skjema, betaler 35 euro og sender inn. Det gjorde vi. Så kom det en mail tilbake etter et par uker om at det gikk dessverre ikke, for vi har ikke nok bokstaver. Det må være minimum 5. Hvis vi kan ha 5 bokstaver i navnet vårt, så går dette fint. Så skriver vi tilbake og sier at det blir vanskelig, fordi navnet vårt har bare 4 bokstaver. Og det er helt uaktuelt å dytte inn det femte. Og så spør vi, men det finnes ikke en mulighet da. Det er ikke sånn at det kanskje finnes en kategori med bare 4 bokstaver som koster mer. Men så går det et par uker, og så får vi en telefon fra denne registraren. Og sier at jo, det finnes faktisk en sånn kategori med 4 bokstaver i det. Men den koster så mye at det er nok helt uaktuelt. Men han ville bare opplyse om det. Så sier jeg at ja, hvor mye snakker vi om? Nei, det ville han nesten ikke si, for det synes han var litt flaut, bare for et domene. Men så får han til å si det, så hører han ta sats, og så sier han det koster 400 euro. Og så tenker jeg, 400 000 euro? Ja, det var jo litt drøyt. Men så går det opp for meg at det kan jo ikke stemme, så spør jeg, mener du 400 euro? Ja, han skjønner at det er i overkant for et domene. Og så holder jeg meg igjen, og så sier jeg, greit, jeg slår til, jeg tar det, 400 euro. Og så betaler vi 365 euro til, og er den lykkelige eier av Sizer-ID. Det skal sies at da vi kjøpte Sizer.com, det var litt verre, da måtte vi kjøpe av en kineser. Han hadde bestilt eller registrert tusenvis av domennavn med 4 bokstaver. Ordentlig smarting. Det kostet litt mer enn 400 euro. Men nå har vi i hvert fall alle domenene vi trenger, fra .com til ID til NO, DK, SC. Til og med Kina er klar for Sizer. Vi har Sizer CH også. De andre tingene som sto der mens jeg pratet, dette er tech-stacken vi kjører på. Alt er bygget på Microsoft Azure. Det kjører i skyen, selvsagt. Det er en SaaS-løsning. Den er enkel å integrere i nettbutikken. Og nettbutikkene betaler for tilgang. Sizer er i praksis et API for de teknisk interesserte. Neo4j har jeg nevnt. Vi kjører TensorFlow på machine learning, Databricks. Det er mye data som skal leses inn til enhver tid. Vi får live transaksjonsdata fra nettbutikkene vi er integrert med. Kubernetes, man bygger ikke software i dag uten den. Skrevet i .NET Core og Python. Ta veldig gjerne kontakt for tekniske spørsmål, så skal dere få snakke med en tech-lead som kan svare ordentlig på dem. Det er ikke meg. Men etter å ha testet og utviklet gjennom høsten 2019 på data fra clients og companies, så trengte vi å finne en renspikket born on the net nettbutikk. Vi trengte en nettbutikk med mer enn 5 års erfaring og transaksjonshistorikk, millioner av transaksjoner, omfattende varekatalog og helst en krevende kundegruppe. Og til sist, men det som viste seg å bli det vanskeligste, vi trengte noen som var villige til å tenke helt nytt om hvordan man deler data, for å klare å finne en vinn-vinn-vinn-løsning. Altså en vinn for butikkene, for brukerne og miljøet. Og for ganske nøyaktig ett år siden, desember 2019, så har vi det første møtet med Junkyard. Og med Philip Fugt, som har bygget opp og ledet Junkyard i Norge i spissen, så starter vi på enda et spennende samarbeid. Junkyard har de siste årene etablert seg som en av de ledende nettbutikkene innenfor street fashion, også et nytt begrep jeg har fått lære meg. De omsatte for over 300 millioner kroner og ble i 2019 kjøpt opp av Varner. Men i løpet av dette året som vi nå har holdt på, så har de delt data, vi har delt erfaringer, synspunkter, de har stilt opp med utviklerne sine, og i slutten av juni så lanserte vi
helt I det stille, uten markedsføring, Sizer på et lite begrenset segment på junkyard.no. Det eneste som møtte kundene deres var det her. Vi la inn denne bitte lille teksten og det lille ikonet som dere ser der. Det står usikker på størrelsen, spørsmålstegn, få anbefaling med Sizer. Altså en liten set. Både vi og Junkyard var litt usikre og veldig spente på hvordan dette ville bli tatt imot, fordi her må brukeren gjennom en ganske enkel og kjapp registrering, men de må likevel ut av kjøpsløpet, og de må verifisere kontoen sin. Men I løpet av disse månedene så har vi nå rundet 6000 verifiserte aktive brukere, og det vokser relativt raskt, må det være lov å si. Nå vi live på både junkyard.se og junkyard.com for å teste litt bredere, og tilbakemeldingene på kjøp renner inn. Det ganske åpenbart at brukerne ønsker seg en tjeneste som det her. Dette hvordan det ser ut når du har opprettet en Sizer-ID. Da kommer du inn. Du slipper selvfølgelig å logge deg inn. Du autentisert med en liten cookie, som det heter, og får beskjed om at du skal nok ha størrelse large I denne sammenhengen. Alle skjønner at det ikke jeg som har tatt det skjermbildet. De siste ukene så har vi hatt cirka 5 oppslag fra Junkyard I sekundet mot Sizer. Uten at det stresser plattformen vår I det hele tatt. Det nesten ikke målbart, så den skalerer. Litt videre. Q1 jo ikke langt unna. Nå det snart jul. Korona eller ikke. Jeg insisterer på at glede meg til jul, og det skal bli en kanon jul. Men etter den så kommer Q1, og det blir et kanon Q1. Da lanseres Sizer på nettbutikker I Norge og Sverige I en litt bredere skala. I tillegg til Kleins og Junkyard så det 5 utvalgte aktører som har sagt ja til å være lanseringspartnere. Kjente, robuste merkenavn og butikker som vi holder litt for oss selv enn så lenge, men de har overlappende og komplementære varekataloger som gjør det mulig for oss å skalere dette ganske raskt videre, både på brukergenerering men også erfaringsinnhenting. Driver man startup, så må man også forholde seg til IP, intellectual properties, varemerker. Vi startet ganske tidlig med prosessen med å registrere varemerket og patentsøknad. Man kan ikke patentere en idé. Selv ikke I USA går det an. Det må være litt mer konkret. Så en av de eksterne vi knyttet til oss ganske tidlig Martin Eklund. Han både svensk og advokat, men mest av alt så han en superhyggelig, trivelig fyr. Han ekspert på IP. I tillegg til at han kjenner folk overalt. Så vi har en patentprosess gående. Det tar tid. Vi har varemerket registrert, altså varemerket Sizer, registrert I mer enn 20 land, inkludert USA og Kina. Til venstre så ser dere Sizer på kinesisk. Det skal jeg ikke prøve å uttale, men det direkte oversatt så betyr det velg riktig. Jeg dyttet det gjennom Google Translate. Og vi har, som jeg har nevnt, alle disse domenene. Så vi ganske godt skodd. Så det flere som spør, hvordan driver man en startup under en pandemi? Det ikke så veldig vanskelig. Det skaff verdens beste gjeng. Etabler prosjektet før pandemien starter. Så at du har fart. Og så fortsetter du å bryte grenser, løpe gjennom vegger på hjemmekontor, via Teams, Zoom, Hangout, Meet, Discord, hva det nå for noe, så fungerer dette helt strålende. Sizer-teamet rullerer litt. Dette jo, og har vært ganske lenge, også en sånn kompetanseutviklingshub for oss I Knowit. Vi bruker veldig mye ny og spennende teknologi som vi trenger å få lært oss. Men vi har et lite kjerneteam som har holdt det gående nå, gjennom hele korona. Nå nærmer vi oss slutten. I Knowit så har vi vært så heldige at vi har fått lov til å være med på lanseringen og utviklingen av første generasjon av for eksempel Vips, Ruter Billett og flere andre store plattformer. Men vår ekspertise I Knowit, det å utvikle og lage robuste og skalerbare plattformer. Det ikke å skalere og drifte dem. Så derfor
så det nå på tide at vi overlater ansvaret for skaleringen til en egen 100% dedikert organisasjon med robuste eiere. Vi kommer til å ta for oss den første lanseringsbølgen som jeg snakket om, den allerede planlagt. Men parallelt med det så starter vi nå en veldig, veldig spennende fase for oss i hvert fall, å finne de riktige partnerne som skal sørge for at Sizer blir PayPal sitt svar på sizing. Så med det, litt over skjema, men vi har litt tid igjen til spørsmål. Må vi kjøre dette veldig corona-compliant hvis jeg gjør sånn da? Gjør vi sånn. Hei, takk for det, Petter. Kjempespennende å høre på deg fortelle om Sizer. Et veldig spennende foredrag. Det raser inn med spørsmål. Spennende. Yes, yeah. Så vi tenkte vi skulle bruke noen minutter på å forsøke å svare ut noen av de i alle fall. Ja. Start litt med det første. Nå har det vært investert ganske tungt fra noen sin side i å utvikle en ny spennende teknologi til å løse et gigantisk problem, men er det lett å kopiere dette her? Kan en aktør nummer to gjøre det samme som du og teamet ditt har gjort? Om det er lett å kopiere? Jeg vil egentlig si nei. Det kan virke ganske enkelt nå som man på en måte har løsningen. Vi har satt den i produksjon, vi ser at det fungerer. Men det handler om mer enn teknologi, og det er, som jeg har vært inne på et par ganger, det er ganske mange iterasjoner med prøving og feiling som ligger bak, og det er jo en grunn til at vi har en patentsøknad gående. Så det korte svaret på spørsmålet, med fare for å virke litt flåsete, vil være nei. Det er ikke så lett å kopiere, nei. Spennende. Du, det stilles ulike typer spørsmål litt rundt strategien til selskapet og hva liksom de videre planene er. Ja. Kan du fortelle litt om hvordan strategien ser ut for videre vekst? Altså skal det nye kroppsdeler eller produkter eller kategorier inn i mixen? Ja, det skal det. I tillegg så har vi jo planer for Sizer utover den rene sizing-biten. Sizer-konseptet egner seg veldig godt til en, hva blir en enkel forklaring på det, identitetsprovider, identity provider om du vil. Altså at du kan enkelt logge inn i nettbutikker med Sizer. Nå kan du velge for eksempel logge inn med Google, logge inn med Facebook. Barna mine hjemme, 13 og 16, de er veldig lite interessert i Facebook, og Google stoler ikke så mye på. Men den generasjonen vil sannsynligvis være villig til å akseptere login med Sizer for å få en enklere opplevelse, for eksempel. Teknologien er jo lagt til rette for at jo mer data vi får, og jo flere kategorier av butikker vi får, så er jo løsningen selvlærende. Det er jo det som er fint med machine learning. Men vi har en del spennende planer fremover. Spennende. En annen deltaker her sier dette er genialt, så tydelig han har blitt fascinert, han eller hun, av det du hadde å fortelle. Men så lurer vedkommende også på hvor mange nettbutikker som bruker teknologien per i dag? Ja, nei, altså som jeg har vært inne på, per i dag så er vi jo helt bevisst i en ganske begrenset pilot. Det er to nettbutikker som kjører Sizer, det er Kleins og Junkyard. Junkyard særlig, og det er helt bevisst. Vi trenger å få erfaring, vi trenger å skalere, vi kan ikke slippe dette ut. Det hører med til den innsikten vi fant, at du får én mulighet her, kanskje to hvis brukeren er veldig offensiv, og tenker jeg skal være med og bidra. Så vi har testet i det stille, men da er vi tilbake til strategien igjen. I løpet av 2021 så skal dette bli implementert i mange nettbutikker i mange land. Spennende. Et litt annet type spørsmål som dukker opp i forhold til, som kanskje kan være litt vanskelig å svare på, hva vet jeg, men har dere tenkt på en løsning for barn som vokser, altså når kroppen endrer seg? Ja, det har vi.
Det er ikke bare barn som, eller det er ikke bare barns kropper som endrer seg. Det gjør også våre. Selv om Christian her sikkert går rett inn i konfirmasjonsstressen, så har folk en tendens til å forandre seg. Dette lærte vi ganske mye om i innsiktsfasene. Overraskende mange, for meg i hvert fall, opererer med sommerversjoner og vinterversjoner av seg selv. Og det er nå engang sånn at folk forandrer seg. Og i løsningen så er det bygget inn at så lenge du kan gi oss et målepunkt nå, altså live på hva som passer, så vil jo Sizer automatisk lete etter dine Sizer Twins basert på det. Så det er jo ikke sånn at den profilen som du skaper sementeres, og så vet vi at, ja ok, Christian han er størrelse 43 i skjorte forever. Når han kjøper en ting, og så viser det seg at, nei, nå har han blitt 42, så oppdateres jo løsningen på 42. Så på barn så må man legge inn litt oftere ting som passer. Ja, man må legge inn at nå er det gummistøvler i 23 som gjelder, hva skal jeg da ha i de andre tingene, og så videre og så videre. Veldig bra, tusen takk. Det er ulike typer spørsmål her selvfølgelig knyttet til sikkerhet av data, personsikkerhet, GDPR, i ulike varianter. Kan du knytte noen kommentarer til det? Er det sikkert? Veldig godt spørsmål. Og som alle nå har fått med seg, så er ikke dette en teknisk gjennomgang av Sizer. Det håper jeg at vi får muligheten til å kjøre om ikke så alt for lenge. Men GDPR var jo der vi startet, det sier seg jo selv, eller om det ikke var der vi startet, så var det et av de første temaene som kom opp. Og for å si det veldig enkelt, så får jo vi brukerdata fra butikkene, og det er jo sånn vi klarer å knytte kjøp på en nettbutikk til din Sizer-ID, det er e-postadressen din primært, som brukes som en nøkkel eller andre ting. Den e-postadressen får ikke Sizer i klartekst. Det ligger en hashing-algoritme der, som gjør at vi mottar en kryptert streng, for å si det litt banalt, fra nettbutikken, som gjør at vi på tvers av nettbutikker kan sette sammen at dette er den samme personen, men vi kan ikke slå opp og vite hvem det er. Og vedkommende kan jo selvsagt når som helst si at dette vil jeg ikke være med på lenger. Ta meg ut, slett dataene mine. Så blir jo alt slettet. Fordelen er jo at vedkommende har jo likevel bidratt til å lære algoritmene våre noe, så dataene er jo ikke da forgjeves. Men ja, det er sikkert, det er brukt lang tid på det, og det er veldig fascinerende å jobbe i Knowit og ha tilgang på de som blant annet har laget bank-ID og andre sikre løsninger, som vi kan faktisk vite at jo da, dette er sikkert, det fungerer. Veldig bra. Jeg tror det er omtrent det vi rekker av spørsmål. Hvis vi skal gå tilbake til presentasjonen igjen, og så gi litt kort informasjon om hvordan de kan komme i kontakt med deg, hvis de ønsker mer informasjon om Sizer Case. Ja, nå ser jo ikke Christian det, men nå ser de både din og min kontaktinformasjon på internett. Det er helt utrolig. Jeg må også snike inn en liten informasjon til dere. Det kommer en link i den e-posten dere mottar nå etterpå. Vi har en liten spørreundersøkelse gående på Sizer-teamet. Vi trenger jo så mye data som overhovedet mulig. Hvis dere har anledning, litt grann tid til å bidra, så blir vi veldig glad for at dere fyller ut den. Veldig bra, og takke for alle gode spørsmål og engasjement i dagens foredrag. Vi gleder oss veldig til å høre mer fra dere, så fortsett dialogen på LinkedIn. Det går an å legge inn kommentarer og spørsmål der. Og så ønsker vi også å gi informasjon om neste samling, som blir 12. januar, altså på nyåret. Jeg håper vi ser mange folk der også. Da skal vi snakke litt om autonomi i trafikk og busser og biler og båter, og få besøk av noen spennende selskaper som skal fortelle mer om det. Så følg med. Så inntil vi treffes igjen på nyåret, ønsker vi alle god jul, gjør vi ikke det, Petter? Det gjør vi. Riktig god jul etter hvert. Jeg tror den blir bra, jeg. Det blir den. Jeg tror det blir tidenes jul. Ja, det gjør det. Så ses vi. Takk for i dag. Takk skal du ha. Ha det.